Ja, takk. Jeg heter Karianne Solås, er en av de damene på toppen i, som jobber i dette programmet. Og jeg har fått æren av å snakke om noen av de tekstene som Kristin har vært aktivt med å lage med stor kjærlighet, som vi hørte i sted. Og det er da to kommende utlysninger innenfor diagnostikk og behandling. Vi har en utlysning som er aktiv nå, hvor vi lyser ut mindre midler til forprosjekter innenfor diagnostikk og behandling, og søknadsfristen er 25. mai. De søknadene som vi vil finansiere der, de skal mobilisere og forberede til søknader innenfor en stor utlysning som vil ha søknadsfrist i april 2017, og det vil da være en stor, bred utlysning innenfor diagnostikk og behandlingsforskning. Så det jeg vil gjøre er å vise ganske detalj. Noen av dere har aldri søkt forskningsrådet, noen er det kanskje lenge siden. Noen har søkt helt andre typer utlysninger enn dette. Og uansett om dere nettopp har søkt lignende, så er det veldig viktig å gå gjennom og lese nøye utlysningsteksten. Så jeg vil da vise hvordan man søker og hva man kan søke om. Nå er jeg inne på Forskningsrådets hovedside, forskningsradet.no. Alt dere trenger å vite for å søke Forskningsrådet, både dette programmet og andre, finner dere under søk om midler. Der finner dere i detalj hvordan dere skal sette opp budsjettet, fylle inn søknadsskjema, hvordan vi behandler søknadene og hvordan vi håndterer habilitet. Har dere ikke søkt Forskningsrådet før, så kan det være en stor fordel å se på denne videoen som tar 4 minutter, og som sier mye om hvor dere finner all mulig slags informasjon for å søke. Og for å finne disse spesifikke utlysningene innenfor programmet, så går dere enten på denne fine utlysninger eller her. Da får dere opp 3 faner. Under aktive ligger de utlysningene som dere kan søke på nå. Det betyr at det er under 6 uker til søknadsfrist, og dere kan opprette søknaden allerede nå. Men vi prøver å legge ut utlysninger så tidlig som mulig, og da legger vi de ut under planlagte utlysninger. Da er det mer enn 6 uker til søknadsfrist, og det kan skje små endringer, men det skjer sjelden store endringer i de tekstene som ligger der. Og så er det gjennomført i tilfelle man vil se hva som har vært lyst ut tidligere. Men for å da søke opp den utlysningen om forprosjekter som er aktive i programmet nå, så kan man søke på ulike søkeord, diagnostikk, behandling og så videre. Jeg søker nå på behandling, som er kortnavnet for programmet. Vi prøver å lage så mange stikkord vi kan, sånn at dere får opp det dere skal. Da ligger de som har søknadsfrist først, øverst. Så den har søknadsfrist 25. mai og ligger da øverst i lista. Alle våre utlysninger består av 3 sider. Den første siden dere kommer til beskriver det programmet som utlysningen tilhører. Hvilke rammer som ligger for alle søknader som skal inn til dette programmet. Og den henviser til programplanen som Kristin har gått gjennom. Og den legger rammen for alle utlysningene i programmet, alle prosjekter og alle aktiviteter som vi skal finansiere. Så den er absolutt verdt å lese om man bare skal søke en liten utlysning. Så velger man den utlysningen man ønsker, og da begynner man å lese spesifikt om hva som kreves for å sende inn en søknad til den utlysningen. Og her kan vi lese at poenget med denne utlysningen er å mobilisere til tverrfaglige søknader innenfor diagnostikk og behandlingsforskning, som da er 2 av de 3 områdene som programmet skal dekke.
Og poenget er å få med den kommunale helse- og omsorgstjenesten. Dette er da forprosjekter til den store utlysningen i 2017. Den store utlysningen i 2017 vil ikke kreve at kommunal helse- og omsorgstjeneste er med, men vi skal finansiere en del prosjekter som har med kommunal helse- og omsorgstjeneste. Og det er kun de som har intensjon om å ha med kommunal helse- og omsorgstjeneste som kan søke forprosjektene. Det er altså ikke noe krav om å søke eller å få et forprosjekt for å søke hovedutlysningen i 2017. Men vi vil da gjøre alt vi kan for at de som ønsker og trenger å få med kommunal helse- og omsorgstjeneste skal få det. Så dette mobiliseringsseminaret, denne utlysningen og andre aktiviteter som vi finner på eller dere foreslår for oss. Så kan man lese litt om hvilke føringer og hva man kan søke om her. Det er da ulike typer forberedende arbeid for å få med kommunal helse- og omsorgstjeneste og å skrive søknaden sammen som dere kan søke om. Det står mer spesifikt på neste side. Her står det også at det er en mulighet og ikke et krav å søke forprosjekt for å kunne søke forskerprosjekt. Som Kristin allerede har gått gjennom, så er brukermedvirkning og forventet nytteverdi veldig viktige og nye aspekter som vi tar inn i programmet. Det, i tillegg til det Kristin gikk gjennom, så disse to viktige aspektene vil bli vurdert i alle søknader. Og hvis dere ikke beskriver brukermedvirkning og nytte, så vil dere få dårlig skår på det, og dermed ikke få midler fra programmet. Så det er kjempeviktig å skrive hvordan dere vil håndtere brukermedvirkning og nytte. Og vi vil gå gjennom masse om brukermedvirkning. Vi vil ha en hel sesjon om brukermedvirkning i dag, hvordan det kan håndteres, ideer til hva dere kan gjøre fra tidlig idéfase til implementering. Som Kristin også sa, så vil ikke vi finansiere nye data der det allerede finnes data. Så det er viktig å tenke på at kilder til data som kan brukes inn i prosjektene. Hva skjedde nå? Så går jeg inn på siste siden, spesifikt om forprosjektene. Der står det masse detaljer. Hvilke kriterier vi skal vurdere det etter, hva dere kan søke om, og så videre, og så videre. Den siden er selvfølgelig også veldig, veldig viktig. Her kan dere lese at vi vil vurdere forprosjektene etter 5 kriterier. Det er forankringen i den kommunale helse- og omsorgstjenesten, at den er godt forankret der, og at det ligger en god plan for å få med de aktørene som er nødvendige. Det er relevansen for kommunal helse- og omsorgstjenesten og klinisk praksis. Det er nytteverdien, brukermedvirkning og kvalitet. Klager. En prosjektleder kan bare søke om ett prosjekt. Du kan være partner i flere, men du kan bare søke som prosjektleder til ett prosjekt. Her er det også listet opp hva man kan søke av. Reise, møtekostnader, seminarer og frikjøp, som Kristin påpekte, fra forskningsstøtteenheter, er absolutt noe vi ønsker å støtte. Frikjøp av annet personale, spesielt kunnskapsoversikter, kan være en viktig å søke om, og andre driftsmidler. De kan skrive søknaden enten på norsk eller engelsk. Det er ikke så vanlig. Vanligvis så krever vi engelsk, men dette her skal vurderes kun av programstyret, ikke et eksternt ekspertpanel skal ikke inn i forprosjektene, bare i forskerprosjektene. Så da kan vi motta søknader også på norsk. Noe vi ofte får spørsmål om, og ofte blir feil, det er hvilke vedlegg skal vi ha. Vi skal ha CV på maksimalt 5 sider, og den skal skrives etter en oppgitt mal som jeg skal vise dere, som ligger som en Word-fil der. Og jeg anbefaler dere absolutt å følge den malen. Det vil bety også noe for karakteren, for det er ofte at vi sitter og leter etter informasjon
i møtene hvor vi diskuterer prosjekter opp mot hverandre, så følg den malen, så blir det enklere både for oss å vurdere og for dere å få riktig vurdering. Og så skal vi ha CV fra prosjektleder og de sentrale partnerne som listes opp i søknadsskjema. Vi skal ikke ha støttebrev og alt mulig annet. Det hender at vi får en haug med vedlegg, det skal vi ikke ha. Det var veldig mange år siden vi skulle ha det. Så kan dere starte opp tidligst 1. oktober. Vi trenger litt tid på å vurdere dette, og vi vil annonsere hvem som formidler i slutten av september. Og dere kan holde prosjektet i gang om dere trenger det, helt til 31. mars. Neste søknadsfrist er som sagt i april. Dere kan søke om et prosjekt som er mellom 3 og 6 måneder, og mellom 100 000 og 300 000 kroner. Så hoppet jeg videre uten å vise dere den malen, men det er bare å trykke på denne oppgitt mal, så kommer Word-filen opp, så fyller dere rett inn i den, og laster opp i søknaden. Ja, da skal vi prøve å finne tilbake til den siden vi var på. Når dere har lest de tre sidene, som er veldig nøye, som er veldig viktig, så krysser dere av for at dere har lest det, og at dere vil opprette en søknad. Har dere ikke søkt oss før, så må dere da registrere dere som ny bruker. Har dere glemt passordet, som man gjerne gjør, så kan dere bare trykke på den, så får dere den tilsendt til e-postadressen deres. Da er det nesten bare å si lykke til, men også litt mer om, bare litt mer om den store utlysningen. Den vil da, det vil da være forskerprosjekter, det vil være store prosjekter, det vil være sannsynligvis godt over 100 millioner kroner. Det skal diskuteres i programstyret i morgen. Vel? Ja. Og som sagt, trenger dere ikke å ha med den kommunale helse- og omsorgstjenesten. Det er kanskje spesielt til dere som følger streamingen. Her regner jeg med en del er for å finne partner. Søker dere ikke for prosjekt, da venter dere til fristen neste år. Men vi ønsker nå å mobilisere mest mulig de som trenger å ha med den kommunale helse- og omsorgstjenesten. Tusen takk for det. Du kan stå her oppe, og Kristin kan også komme, fordi nå åpner vi opp, og Henriette også, så åpner vi opp for spørsmål og kommentarer. Er det noen spørsmål med en gang? Ja, da skal vi... Nei, vi streames, vet du. Alle må høre spørsmålet ditt. Det er fint hvis dere ikke har noe imot at dere sier navnet deres også. Jørund Strand, professor i allmennsin, Universitetet i Oslo. Jeg bare rent praktisk til arrangementet om presentasjonen vil bli tilgjengelig etterpå. Ja. Det var det enkleste spørsmålet i dag, kanskje? Ja, hva er svaret? Er det flere spørsmål med en gang? Jeg må innrømme... Ja, da, ja nå, det er fint at dere begynner med en gang. Det er dere som... Ja. Kommer dere tilbake til den utlysningen i september? Som er planlagt på sammensatte lidelser? Nei, vi gjør ikke det. Den er ikke planlagt i detalj ennå. Og vil du si noe mer, Henriette? Det blir som Kristin, tar du den? Vet du hva, vi gjør det sånn at det er tull at dere bytter på, så nå tar, Chris, nå tar Henriette denne. Du spurte om en utlysning med frist i september. Tenkte du på den med psykisk oktober, helse? Ja. Ja, den er i oktober. Ja. Altså detaljene på den vil diskuteres i morgen på programstyremøtet, og så må vi ha litt tid på å elte det litt, og så vil vi så fort som mulig komme ut med en planlagt utlysning. Ja, da tar vi deg også. Du står på, vi bruker din mikrofon, så deler vi mikrofon her, så skal vi få det, ja.
Hei, Hege Rusnes, Patologi OS. Jeg lurte litt på det med pasienten her. Det står at det skal komme, eller det snakker om det, det skal komme raskt til. Og så er det også en horisont på 10 år. For mye translasjon fra forskning og over de kliniske studier og ny diagnostikk krever jo også bruk av retrospektiv materiale, biobanker, kohorter. Betyr det at man kan legge opp til en sånn første fase som ikke er dagens pasienter, men som er mer retrospektiv for å få validert, få sikker diagnostiske verktøy, og så teste de ut i en prospektiv eller intervensjonsstudie? Kan man legge seg på lange horisonter for sånne løp, kan man det? Det er et veldig godt spørsmål, veldig relevant spørsmål, men vi tenker oss at i grovt sett så tenker vi at fase 1 da må finansiere på en måte, og at det må være skru på mikrofonen. Ja. Det er et veldig godt relevant spørsmål, og veldig mange som spør om akkurat tilsvarende. Men det vi tenker oss er at hvis man leter, hvis man har noe leter etter en faktor som kan påvise sykdom, for eksempel, så lenge man fortsatt leter, så tenker vi at det er utenfor. Og den, når du har funnet det som predikerer sykdom, og skal teste det ut, og hvis dette er et område som ikke har behandling i utgangspunktet, så kan det være innenfor. Men hvis dette er en behandlingsform som, eller en sykdom som har mange etablerte behandlinger, så tenker vi oss at det skal være litt lengre opp i næringskjeden, som vi hovedsakelig støtter. Men det kan være at hvis du får penger til en klinisk intervensjon eller et eller annet med pasientene, så kan man gi legge inn at du i tillegg vil bruke etablerte data, altså en kombinasjon, men ikke sekvensielt. Det er ikke det vi tenker oss. Men vi, som det ble sagt, vi ønsker ikke at man skal innhente nytt biologisk materiale hvis det er tilgjengelig materiale som kunne svart på det samme. Da. Enda flere spørsmål? Jeg lurte på, men jeg er jo helt fra utsida, men jeg sliter fortsatt litt med, altså jeg oppfatter litt dette programmet som et program for de som ikke er drevne forskere, på en måte, og det er vel forferdelig å si det sånn? Ja, det er forferdelig å si det. Ja, men det, altså det som vi ønsker jo er at grunnen til at vi har dette mobiliseringsseminaret, for eksempel, er fordi vi tror at dette er litt nytt, da. Det at hvis jeg nå drev med blodtryksforskning på Oslo Universitetssykehus, så er det sikkert de aller fleste pasienter med lavt eller høyt blodtrykk, de befinner seg ikke i vårt sykehus, de befinner seg andre steder. Og derfor vil vi gjerne være litt nærmere virkeligheten, vi vil gjerne ha med de i studien. Og hvordan skal vi få til det? Jo, da må vi samarbeide med de som ser pasientene ute i klinisk praksis. Og det er kanskje ikke så opplagt hvordan vi får det til, og da vil vi gjerne at jeg skal søke penger for å skape møteplasser, for å snakke med hverandre, for å legge opp en infrastruktur som kan ivareta det. Mens vi tror kanskje ikke det er så god idé hvis man er et lite kontor, har aldri gjort det før, så tror vi kanskje ikke at man får til det helt alene. Og da må man enten få et samarbeid med erfarne forskere i spesialisthelsetjenesten eller ved Institutt for allmennmedisin eller andre steder, eller så må man benytte seg av profesjonelle forskningsstøtteenheter som kan hjelpe dere til å få en høyere kvalitet. Nå svarte du egentlig på spørsmålet mitt, fordi jeg tenkte på en måte, hvor skal initiativet komme fra her? Altså, dere er jo veldig sånn tydelige på kommunehelsetjenesten må på banen. Men dere ser for så vidt ikke for dere at en i kommunehelsetjenesten som på en måte bare vet veldig godt om hvilke problemer han eller hun vil ha forsket på, at vedkommende tar initiativet? Gjerne. Altså, ja, men det er jo så vanskelig, herregud, da må det jo... Ja, ha full oversikt over hvem som forsker på dette området. Ja. Ja, så da er det sånn at hvis jeg drev et legekontor i en kommune på Vestlandet, så kunne jeg sett om jeg har lest om eller har lest en artikkel eller et eller annet om noen som virker som at faktisk forsker på dette, så kan man si at dette er jeg kjempeinteressert i, er det noe vi kan få til sammen? Og så sier de, å, det kom litt brått på, jeg har ikke tenkt på det. Så sier de, ja, men nå har vi et mobiliseringsseminar, skal vi være med på det? Eller at da kan man prøve å gå sammen om å få penger til å møtes og til å ha en helgetur til et eller annet sted hvor man kan sitte og snakke sammen om dette. Men det som er slik at
forprosjektet er tenkt at man skal bruke tid og ressurser på å snakke sammen, finne relevante partnere, kanskje hvis man er i en gruppe med allmennpraktikere at man kan gå sammen om å gå inn i et prosjekt, men det er viktig da at man finner en partner da som innehar denne kompetansen som man trenger. Men da, ja, vi tar deg også, for nå, dere kan få mange dumme spørsmål fra meg hvis dere ikke selv stiller spørsmål. Nei, jeg har et spørsmål det, ja. Til, det var litt snakk om at endepunktet, at det skal ha relevans for pasienten, skal oppleves av pasienten. Er helseøkonomi et endepunkt? Altså det å endre behandlinger, diagnostiske rutiner som sparer samfunnet for kostnader? Jo, helseøkonomi er veldig viktig i mange av disse prosjektene, men hvis det utelukkende er helseøkonomi, så er det kanskje litt mer inn i den helsevel. Hvis intensjonen på en måte utelukkende er det, men hvis det er en behandlingsintervensjon hvor man også har helseøkonomi, så er det kjempefint. Hei, Malin Ravn fra Fosen Helse. Vi er distriktskommuner, vi er små, og når vi har prøvd å ta kontakt med forskningsmiljø før, så får vi også vite at spesielt i forhold til klinisk forskning, så har vi så små tall. Mm. Er det her en mulighet også, sånn, til å tenke om, altså, vil det her gå på det du snakket om i sted, også nytte versus kvalitet, og så kan vi være med på forskning som gir god kvalitet når vi har såpass få pasienter da? Det kommer jo an på problemstilling, og fordelen nå er jo at nå kan ikke de forskningsmiljøene si at nei, dere er så små, for da får ikke de penger, ikke sant? Det er jo det veldig fint. Så derfor har vi jo lagt litt press på dette her, at nå må de faktisk ta kontakt med små enheter. Men sannsynligvis så trenger de da flere små enheter da, for å kunne svare på et spørsmål. Men det avhenger jo av problemstillingen. Så det kan jo være at ved å slå sammen ulike enheter, at man kan få en gruppe som er mye større. Altså kanskje dere ser, hvis du er 5-10 kontorer, ser flere av en spesiell type pasienter enn vi ser på sykehuset, fordi vi er så veldig spesialiserte. Så, men de som skal sitte og vurdere ja. Dette her, altså, jeg må jo innrømme, kona mi er sosialantropolog, og opererer da med veldig små utvalg, naturlig nok. Men når du snakker, så tenker jeg at dere er en sånn tradisjonell programstyre som vil ha litt sånn kvantitative data og store nummer og sånn. Nei, jeg er veldig glad i kvalitative data. Ja, ok, da spør jeg ikke mer. Det er spesifisert. Det er spesifisert, ja. Ja, men da er det sagt, så da tar vi mikrofonen bakover igjen. Nå begynner det å komme. Det hender det når jeg stiller spørsmål. Ja, hei. Sverre Nesvåg, Stavanger Universitetssykehus. Siden denne utlysningen i oktober ikke er tema i dag, så kan jeg heller stille et spørsmål på en annen måte. Hva er det som er bakgrunnen for at den har lagt opp til denne type utlysninger, eller har skilt ut en egen utlysning på dette temaet i oktober, og så en større til neste år? Hva er liksom den bakenforliggende logikken i det? Ja, logikken fra min side er i hvert fall fordi man ønsker jo, når man har gitt penger til et forskningsprosjekt, så ønsker man selvfølgelig at disse pengene skal ut umiddelbart. Altså jo fortere, så hvis vi hadde fått beskjed om dere får 100 millioner, fint, vi har utlysning i morgen, så ville jo sponsor vært glad for det, fordi da kommer pengene ut i bruk raskt. Men fordi dette er litt nytt, fordi dette faktisk kan være litt krevende, fordi hvis Fosen har lyst til å være med, så er det helt... det er vanskelig for deg å levere en god søknad i morgen, så har vi sagt at da hovedutlysningen kommer til neste år for å på en måte forberede grunnen litt hos dere, slik at dere kan snakke sammen og lage gode nettverk. Og så tenker vi at, og i tillegg så er det kanskje nødvendig med dette forprosjektet, slik at man kan lage noen møtesteder og kan bruke litt penger på reise for å treffes og så videre. Men så er det jo fortsatt da ønske om at vi skal ha utlysninger i år også. Og da tenkte vi at ok, da utlyser vi litt smalere, sånn at vi bruker litt mindre penger og ressurser i år, og så tar vi den største utlysningen til våren, sånn at dere får tid til området dere. Men dere har kanskje noe tilføye? Dere valgte ikke fritt av tema, spurte han, men det... Hva tenker du fritt i forhold til? Hva dere valgte å spisse i år? Jo, men... det er ikke tilfeldig. Det er... fordi vi tenkte at rehabilitering, tenkte vi at de kanskje har tradisjon for å samarbeide i utgangspunktet, så de tenkte vi er kanskje en fin gruppe som kan raskere mobilisere innenfor det vi tenker vi skal ha. Og så fordi at dette med psykiatri og somatisk helse,
som kommer til høsten, at det også en prioritert gruppe, det vi kan huka en del av disse kriteriene våre, og at det var en litt mer begrenset populasjon. Så det litt pragmatiske, men også litt sånn ideologiske grunner til at dette kom. Så var det deg, og så over hit, og så så jeg vel en til. Der, ja. To til. Kom igjen. Mitt navn Aud Kvalbein. Nå representerer jeg Hjernerådet, men jeg har lang erfaring fra Oslo kommune. Og Aslak, siden du sier at man kan stille dumme spørsmål, så har jeg lyst til å fortsette i den neien der. Først til Forskningsrådet. Jeg synes det kjempeflott denne vinkelen den dere har inn med brukermedvirkning, fokuset på pasienter og at dere vil ha med kommuner. Når jeg ser på deltakerlisten her i dag, så ser jeg at det ikke så veldig mange kommuner. Og da vil jeg stille et spørsmål til Forskningsrådet. Hva tenker dere om det at det ikke så veldig mange kommuner på deltakerlista? Og hva vil dere gjøre med det? For jeg synes det så riktig synspunkt, riktig vinkel det dere har, at dere skal ned til brukeren, ned i kommunehelsetjenesten og med kommunen. Så hvordan vil dere få kontakt med flere kommuner? Hvem skal svare på det her? Er det ja, kom igjen. Du har på deg sånn mikrofon. Nei, å nei. Det ikke det at jeg har noen fasitsvar på det, men jeg har jobbet litt med det. Vi har laget en lang liste med e-postadresser som vi har sendt invitasjon til dette seminaret. Vi har ikke sendt til alle de 463, tror jeg vi kom til, kommuner. Vi begynte, men vi rakk det ikke. Men vi har sendt til veldig mange paraplyer og type brukerorganisasjoner og så videre. Og vi interessert i innspill om hvordan vi kan få gjøre det bedre og hva vi kan gjøre mer av. Vi har en del tiltak nå på slutten av dagen fra 2 til 4 for hvordan dere som her kan finne hverandre potensielle partnere. Og vi vil også lage en sesjon hvor dere kan spille inn til oss hva vi kan gjøre. Vi har også fått en del innspill underveis nå om hva vi kan gjøre, for eksempel reise rundt i landet og ha tilsvarende arrangementer som dette. Vi vil gjøre så mye vi har kapasitet til, og så har vi regionale kontakter som vi også vil spille på. Så vi har allerede en plan på gang for å gjøre et tilsvarende arrangement i Vest. Så men alle innspill på hva vi kan gjøre mer av, dette her helt nytt for oss. Jeg tenker også at det vil være viktig for de av dere som ikke kommuner, men som har lyst til å søke her, er jo også å finne noen kommuner da, som dere kan samarbeide med. Og at da vil jo også være et sterkere incitament enn ellers, at hvis man driver med rehabilitering etter ryggmargsoperasjoner, at man tar kontakt med kommuner som man vet har pasienter i den kategorien, og så kanskje de kan snakke sammen eller utvide. Så derfor må dere søke prosjektstøtte, slik at dere kan gjøre denne jobben nå i høst. Fosen blant andre. Nå tar vi deg og der. Kom igjen, deg først. Ja. Jeg heter Eli Magnussen. Jeg representerer kiropraktorene, som jo litt på siden av de fleste, men i kommunene. Og jeg har spurt dere om dette programmet faller inn over oss, og det har dere sagt ja til. Men så lurer jeg på hvem det som kan søke de pengene til forprosjektene, for at det står en eller annen definisjon der på hva man sier forskningsinstitusjon. Det da den institusjonen du skal samarbeide med som skal søke om pengene til forprosjektet, eller det vi som en stiftelse som kan gjøre det, for det var noen krav så når du kan si noe om hvem søkeren kan være til forprosjektene. Det skal Karianne svare på, og jeg merket meg også du faktisk sa på CV'er, så sa du at partnerne skulle legge inn CV'ene sine, mens der sto det forskerne på det du skrev, altså det litt sånn får du ikke til det der? Nei, ok. Dere må falle inn under de kriteriene som dere finner i utlysningen for hvem som kan stå som søker, altså hvilken eierinstitusjon som kan søke. Så faller dere ikke inn under de kriteriene som felles for hele Forskningsrådet, så kan dere ikke stå som søker av prosjektet, bare være partner. Men partner kan alle være. Så det om å finne en venn da, som søker, og så sier at her har vi en kjempegod idé.
Ja. Så det må være en forskningsinstitusjon som søker. Jeg vil også si at en hashtag behandling, den kan dere som følger streamen også bruke for å spille inn alt dere mener vil ha effekt som forskningsrådet kan gjøre for å mobilisere kommunal helse- og omsorgstjeneste til prosjekter i programmet. Men har dere et sted hvor sånne som kiropraktoren og andre på en måte kan formulere, altså en ting er at dere har partnersøk her i dag, men hvor de kan formulere den problemstillingen de synes er spennende, og så håpe at noen leser det, i stedet for at de går aktivt ut og finner noen partnere? Nei, men det vi vil gjøre når vi så tidlig som mulig på høsten annonserer utlysningen som foreløpig, er det ikke det dette er, som en av de tre fanene, det er å prøve å få lenket opp en lenke hvor man, som det er et norsk firma som har utviklet en software, der man kan legge inn informasjon om sin ekspertise og sine behov, alle det noen av dere har sendt inn til oss i dag, og hvor man da kan søke opp etter det, eller legge inn selv. Så vi vil prøve å få til da en database hvor man kan søke etter partnere. Så det er et av tiltakene vi har tenkt å gjøre. Vet dere hva, vi er litt på overtid, men dette er viktig, så vi bruker litt tid på dette. Det kan bli litt forsøvet lunsj på grunn av dette, men nå tar vi deg, og så er det deg, og så er det deg. Kom igjen. Ja, hei. Aina Gullhaugen, St. Olavs Hospital. Det snakkes ganske mye om kommunene, men de pasientene som jeg interesserer meg for, de er som regel i kriminalomsorgen, som jo da organiseres i regioner og ikke kommuner og sånn. Så er det en relevant populasjon eller et sted å hente, altså søke midler til og undersøke de som er der? Jeg har studert kriminologi og jobbet som fengselslege og sånn, så det høres ut som en kjempegod idé, synes jeg. Ja, du har programstyret med deg. Ja. Men det er jo klart at igjen, da må du jo, du må, hvis det bare er knyttet opp mot en helt begrenset populasjon og begrenset bare fengselslegene for eksempel, så er det viktig å få et litt bredere perspektiv når du søker, men populasjonen er veldig godt egnet. Ikke snakk uten mikrofon. Du skal undersøke forvaringsdømte, men slik at det vil jo være en gruppe som er lite forsket på og som helt sikkert har betydelige helseproblemer, så lenge du kan tikke av de andre tingene, så er det helt utmerket. Så var det deg. Ja, det er Espen Valderhaug på Oslo Universitetssykehus. Er NAV en relevant samarbeidspartner i det pre-programmet og den som kommer i april? Ja, det må være bra. Ikke alene, men sammen med andre. Jeg vil absolutt si det, og jeg sier aldri kommunene, jeg sier kommunal helse- og omsorgstjeneste, som vi definerer for oss i spredt. Ja. Så svaret er ja. Ja. Og så bak der. Det var Egon Hagen, Stavanger Universitetssykehus. Spørsmål, hva ligger egentlig i det med samarbeid med kommunene? Betyr det datainsamling? Hva ligger i samarbeid? Intensjonen er jo forskningssamarbeid, hva nå det kan være, men vi tenker ikke at det vi ønsker er jo at kommunene skal lære av dette her. Så på en måte passiv identifikasjon av navn som bare moses inn til et universitetssykehus, det holder ikke. Det skal være en aktiv deltakelse. Meningen er å faktisk gjøre forskning der hvor pasienten er, der hvor slik at de miljøer som har pasientene faktisk lærer noe også. Og så må snakke med forfatterskap, den type ting. Det ville jo kanskje vært naturlig hvis man oppfyller kriteriene, men meningen er at det skal bli, det kan jo være at man har medarbeidere der ute som ikke er forskere som sånn, men som er samarbeidet på annet nivå. Hvis du har samarbeidet med en distriktsjordmor, så er det ikke sikkert at vedkommende nødvendigvis er forskningskvalifisert for å være medfattet, men likevel er det meningen at distriktsjordmoren skal sitte igjen med mer forskningskompetanse etter prosjektet enn før. Men holder det at hun observerer på en måte, og bare får hjelp til å observere systematisk, og så kan han gjøre jobb? Ja, hvis du lærer deg å fylle ut CRF-er og følge opp pasienter, inkludere dem og informere dem og få informert samtykke, så er det ja, da. Noe som også er viktig å merke seg, det er at det står i for og med.
Det betyr at det skal komme tilbake, altså til gode, den som da er i kommunal helse- og omsorgstjeneste. Ok, takk. Jeg skulle si, i kommunen, altså fysisk i kommunen, med det faktisk et samarbeid, og for at, problemstillingen oppstår fra kommunen. Eller i, for og om, det er mulig jeg sa feil. Det ser sånn ut på Henriette. Og der kommer jo problemstillingen med nytte og kvalitet da. Altså ja. Hvis dere ser noe som virkelig er nyttig for kommunen, jukser dere da på kvalitet? Det gjør du. Du ser ikke, så sprengstrekk på meg at det gjør, nei, det gjør dere. Nei, poenget er at hvis vi ser at her er det kjempenyttig, så må jo dere få hjelp til å gjøre det slik at det nyttige blir av en god kvalitet. Hvis ikke, så får dere ikke penger. Nei. Da tror jeg forsamlingen har i denne omgang fått tømt seg for spørsmål, og så tror jeg ting i løpet av dagen vil bli litt... Nei, det var ett spørsmål til. Vi tar det. Vi, helt bakerste rad skal vi ha et spørsmål til. Jeg er Kristin Umfeldt fra Universitetet i Stavanger. Jeg er leder for programområdet for pårørendeforskning, og jeg ser at i... programmet der, så står det gjerne at det skal være nyttig for pasient, bruker og pårørende. Men jeg kan ikke se at pårørende er inkludert i at de kan være informanter, eller at de kan være med i forskningsprosessen. Men hva, jeg vil bare høre hva du tenker om det. Er det kun nyttig for pårørende, eller er det slik at du også tenker at pårørende kan være viktig i behandlingsdelen? Vi har som sagt diskutert dette mange ting veldig nøye, og det vi tenker forskjell på brukermedvirkning, da tenker vi at det skal være pasientorganisasjoner med i prosessen, mens når det er til nytte for endebruker, vi bruker uttrykket, jeg husker ikke helt, men da tenker vi at det skal være til nytte for den som pasienter, pårørende, kollegaer i kommune, helse- og omsorgstjenesten, til patologene på et sentralsykehus eller universitetssykehus, slik at endebrukerne kan være egentlig hvem som helst, hvis det er de som har nytte av resultatene. Men hvorvidt vi kan ha en studie som utelukkende går på pårørende, er jeg jammer meg litt usikker på. Jeg vet faktisk ikke at det skal være kun for pårørende, men jeg tenker pårørende er en viktig informasjonskilde i forhold til å få treffsikre tjenester. Ja. Så jeg tenker med en trekant mellom brukerpasient, utmerket, pårørende og helsepersonell. Og det vi er opptatt av, det er at de relevante brukerne er med helt fra start i prosjektet, i planleggingen av prosjektet, og helt til det slutter. På ulike måter, ulike brukere kanskje til ulike tider, men det skal vi få grundig gjennomgang av i en sesjon senere, eller nå. Men jeg tror du spurte om hvis vi for eksempel har et prosjekt hvor vi samler data både fra pasienter og pårørende, så jeg svarer ja.